Renate, det ble seier i helga. 7-0 her på hjemmebane. Godt å få en sånn seier etter to tap. Ja, det var deilig det. Jeg følte det løsnet ordentlig denne kampen også. Spesielt i første gang, for da fikk vi ut det ordentlig spill, så det var moro. Ja, for det går til pause med 5-0. Putte på to til etter å ha gjort noen bytter og sånn i andre gang. Viser jo at dere hadde full kontroll. Ja, så klart. Vi overkjørte det laget der, så det var bare moro egentlig. Og så får du din første scoring for klubben. Hvordan beskriver du scoringen din? Nei, først så drar jeg meg forbi to mann, vel, og så er det, tenker jeg bare, det er å skyte keeperen ganske glad, så er jeg alltid ledig i krøsset, så da la jeg den der. Greit å få den på bursdagen sin nå. Ja, det var veldig deilig. Økta i dag, på vinnerlaget i dag også. Ja. Hvordan opplevde du økta? Nei, jeg synes jeg var tung i beina da, så det var tøft sånn sett, men jeg synes det var gøy på spilldelen. Laget vårt jobber bra sammen, og vi overkjører de andre, så det er enkelt. Det høye presset der funket ganske bra. Det funket veldig bra, ja. Til helgen så er det jo ny kamp, bortebane denne gang, på en litt dårligere bane enn vi er vant til på hjemmebane her. Ja. Tenker du inn mot den kampen der? Nei, jeg har jo sett noen bilder av den banen, og det ser ut at det er grusbane, så det kan jo bli en utfordring, men også er det alltid vanskelig å spille på bortebane her i Spania, så det blir nok tøft. Vi går som alltid for 3 poeng. Ja, så klart.